Hjertelig velkommen tilbake igjen til TV Telemarks julemagasin. Vi har forflyttet oss opp til Skien kirke, og jeg står her sammen med noen avgangselever fra musikklinjen på Skien videregående skole. Og dere kaller dere Affetto UB. Fortell, hva betyr det for noe? Affetto betyr følelsesrikt og stemningsfullt. Og hva er det dere gjør? Vi spiller klassisk musikk, og vi er et klassisk ensemble som utøver klassisk musikk. Og dere får vel en del oppdrag nå rundt juletida, vil jeg tro? Ja da, dette er en veldig gullgruve for i jula. Hvorfor det? Fordi det er mange som har julebord og møter og konferanser og sånn som de ønsker underholdning på. Da. Hvordan er det dere klarer å skaffe disse oppdragene her? Vi sender ut mange mails til folk vi tenker kunne spurt oss. Og så har vi vært i avisa, og så har vi Facebook-side. Dette her er jo en litt annerledes skolehverdag enn det dere har til vanlig, vil jeg tro. Ja, det er det. Det er mye praksis i stedet for så mye teoretisk, og det liker vi. Hva lærer dere ved å ha noe sånn som dette? Lærer jo å selge seg selv, og hvordan en bedrift fungerer, og hvordan man liksom starter fra scratch og sånn. Så veldig lærerikt på alle mulige måter, og man blir kjent med seg selv bedre. Ja, for dere går jo på musikklinjen, og det å kunne vise deres musikk for andre må jo være veldig spennende og ikke minst lærerikt. Ja, det er det absolutt. Hvilke planer er det dere har for tiden fremover da? For dere går jo siste året på videregående nå. Det blir å søke musikk videre og håpe å komme inn på en høyskole. Ja, det samme gjelder meg. Og så skal dere spille litt for oss nå etterpå. Hva er det vi får høre da? Da skal vi spille Mitt hjerte alltid vanker.